acho. Her befinner vi oss på Mystik, som ligger midt i Grenadinene, det vil si øygruppen som strekker seg fra St. Vincent i nord og ned til Union Island i syd. Dette er en meget vakker øy, frodig og ryddet, slik at det er blitt mange hytter og plener og lekkere områder hvor popstjerner som Mick Jagger og David Bowie blant annet oppholder seg. Som vi ser utover her, så ligger det også et vrak av cruiseskipet Antilles. Skipperen ombord her var kjent for å gå veldig nærme kysten for å vise turistene mest mulig. En gang så gikk han litt for nærme, og da gikk det ned. Ingen mennesker omkom, men det ligger i dag som en påminnelse om det er farlig å gå for nær reven her. De er skarpe, og de ligger nær overflaten. Ellers så har vi en liten flyplass også, hvor det er litt sånn privatkjøring. Har du noe mer å melde nå, Øystein? Hadde vi rodda med en gang, så hadde vi fått en... Ja, den hadde vært fint. ...tvers, tror jeg. Ja, hadde ikke gått opp. Det var ikke lyst til det. Ja, det var litt lyst til det. Oi, sjekk den der lille fyren der. Er det kolibri eller noe sånt gøy, eller? Det er en hummingbird. En sånn... fiolettett av hummingbird. Det er sikkert noen jævla vinklet over åten her også. Hvor ligger Lars? Hva skulle du være med? Jeg tror vi venter fullt litt på. Thank you.
Ha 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 ha!